president. Når jeg har hørt på debatten så langt, så tror jeg jeg vil anmode Arbeiderpartiet om at kritikken om at opposisjonen begrunner sin annen innstilling, at dette er snakk om distriktspolitikk og valgkamp, å legge det til side og droppe denne billige retorikken, og nøye meg med å si at så langt så er det Arbeiderpartiet som har konsentrert seg mest om lokaliseringsspørsmål. Jeg tror det er viktig at Arbeiderpartiet tar ansvar for egen politikk. En samlet opposisjon vil stemme mot nedleggelse av Rygge flystasjon, og det gjør vi fordi vi mener at regjeringens forslag er dårlig utredet og svakt begrunnet. Forsvarsdepartementet har ikke vært i stand til å gi svar på helt grunnleggende spørsmål knyttet til operative forhold, kostnader og regjeringens forutsetning om avhendelse av store arealer, samtidig som det skal opprettholdes militær aktivitet. Det henger altså ikke sammen. Viktig infrastruktur for luftmilitær beredskap, ammunisjonslager og drivstoffanlegg vil måtte videreføres. Og det samme gjelder funksjoner som må opprettholdes for Heimevernet. Og regjeringen har ikke evnet å gi nødvendige svar på hvordan dette skal skje, og hvor mye penger det skal koste. Dette er forhold som krever nærmere utredning. Opposisjonen er også samlet om at vi vil videreføre militær flyplassdrift ved Rygge, og det handler ikke om noen utsettelse. Vi mener at dagens drift i militær regi med samdrift med Rygge sivile lufthavn er en god modell, både for Forsvaret, men også for den lufthavnen. Og kostnadsdelingen er fordelaktig for Forsvaret, samtidig som man gjennom militær drift sikrer full råderett og fleksibilitet. Og ut fra hva vi har kunnet bringe på det rene, så har nedleggelse, avvikling og flytting fra Rygge vært en forutsetning for alle de 3 utredningene som er gjort. Det holder ikke. Og jeg minner nok en gang om at flytting av generalinspektøren for Luftforsvaret med stab og luftinspektorat, det er altså ikke anbefalt av forsvarssjefen. De foreslåtte flyttingene har høye økonomiske kostnader og vil utgjøre en stor merbelastning i en allerede krevende tid for Luftforsvaret. Å gi organisasjonene og miljøet som faktisk skal planlegge og lede omstilling, nemlig generalinspektøren med stab og direktorat ro og forutsigbarhet, ville derfor være ønskelig. Det er også gode forutsetninger for en kraftsamling av Luftforsvarets aktivitet i Sør-Norge på Rygge. Samlokalisering mellom militær aktivitet som taktisk helikoptertransport og sivile beredskapsetater og politiets skarpeste enheter burde også vært vurdert. Det er ikke gjort. Og det er også slik, og det å legge hele Øst- og Sørlandet bart for luftforsvar, det har bare min eneste kommentar, at de tør. Og jeg tror det er viktig at når vi har spurt om man kunne ha sett på justissektoren og forsvarssektoren sammen, så er altså forsvarsstatsrådens svar at det har vi bare gjort med tanke på forsvar.